Fuglelunger har en ventilasjon som annerledes enn de andre landlevende vertebratene, ved at lufta går én vei gjennom lungene. Og det skjer ved at lufta tas ned, ledes forbi lungevevet til bakre luftsekker, og derfra ledes framover igjen gjennom lungevevet før det går ut. Og dette er selvfølgelig da for å øke effektiviteten, slik at det ikke blir noe dødtid, men både på utpust og innpust, så sørger dette systemet for at det går frisk luft over det respiratoriske epitelet. Og den organiseringen som gjør dette mulig, den skal vi se på i stegløpet her nå. De bronkiene som deler seg opp og forsyner lungevevet, respiratoriske vevet, med luft, det i lungevevet deler det seg opp i fine kapillærer, parabronkier. Og disse parabronkiene, de danner da et parabronkialt nettverk. Og det er dem, det vi ser et utsnitt av her nå, i et lite, liten vevsbit som er skjært ut fra hønelunga. Og nå peker jeg da på en sånn parabronkus, tverrsnitt av en parabronkie. Og vi ser at disse parabronkiene ligger sammen og danner et nettverk. Og det respiratoriske epitelet, det ligger da i veggen omkring denne hver enkelt parabronkus. Og vi ser her hvordan overflata av parabronkusen, den indre hullrommet, er dekt med noe som ser svampaktig ut, og det er da det respiratoriske epitelet. På den måten oppnår fuglelunga stor overflate, samtidig som den oppnår høy effektivitet.